Marita har helt rett. Jeg synger og traller fra morgen til kveld, og det er mitt lille alibi for å dele ut årets viseplate. Nå har jeg en liten jukselapp, og jeg hadde ikke noe lomme. Juryen har bestått av Kristin Berglund, Bengt Ingeby, Alf Kranner, Birgitte Grimstad, Lars Hauge. Og de nominerte er Kari Bremnes for platen Mitt ville hjerte, Lars Klevstrand for platen Her, Kine Hellebust og Anders Rogg mot Ytterskia. Mitt ville hjerte er Kari Bremnes første soloplate. Hun har benyttet Tove Ditlevsen tekster som Petter Henriksen har skrevet melodi til. Tidligere har Kari vært med i visegruppa Stiftelsen, men med sin soloplate har hun for alvor kneppet opp for sitt brede uttrykksregister. Som var en del av mitt vesen, min skjelven, min angst, min varme. Lars Klevstrand er en av de gamle traverne innen visesjangeren her i landet. Kjent som soloartist, som et av de fire medlemmene i Ballade, og for sine mange prosjekt i samarbeid med andre. To Spellemannpriser har det blitt, i 1980 med Ballade, og i 1983 sammen med Hege Tunål. Tenkt på at der bor du. Skal vi nyte? Både Kine Hellebust og Anders Rogg er kjente fjes for liten og stor gjennom Tramteatret og flere roller på TV, teater og revy. Ved siden av å være etablerte skuespillere hadde de platesuksess for to år siden med Det handler om å leve. Gjennom Kines varme og melankolske stemme formidler de en sjelden nærhet i visene sine. Vinneren er Kari Bremnes! Ja, jeg må virkelig si at mitt hjerte hamrer og hamrer litt nå. Og da vil jeg få lov å takke seks personer spesielt som har gjort dette mulig. Og det er Petter Henriksen som har laget disse bittersøte og treffsikre melodiene. Han har vært med meg hele veien. Og så er det Iver Kleive, det er Audun Kleive, musikere på plata og også medarrangører, som har tilført den ganske mye frekkheter og nerve, altså. Og så er det Erik Hillestad, som er en sånn bra produsent. Og så er det Håkon Mannheim, som har lagd akkurat den lyden. Og så er det min far, som ga meg min første Tove Ditlevsen-bok for 18 år siden. Takk.